jeg tror det var i 1970. Jeg hadde flyttet til Oslo, og jeg hadde en kjæreste, en jentekjæreste som jeg faktisk hadde hatt i 3 år. Vi ble sammen da jeg var 17. Og vi bodde på hvert vårt sted i Oslo på den tida, men kjæresten min hadde funnet ut at det var et sted som het Fallas Kro, som lå i Sørkedalsveien ved Majorstua. Og der skulle det være andre lesbiske og homofile. Så vi dro dit en kveld, og vi var tidlig ute. Det var bare oss i kaféen, pluss 2 damer til som satt på et bord et stykke unna. Og det gikk ikke så veldig mange minutter før vi satt ved samme bord som Aud og Martha, som de het. Og dermed så ble vi på en måte kjent litt i miljøet. Det som var litt pussig med Fallas Kro, hvis jeg liksom oppfattet det riktig, så var det sånn at i dette ene rommet som vi satt, så var det lesbiske og homofile. Men det var et rom innenfor, og i det rommet satt det bare unge menn, og de var ikke homofile, men veldig mange av dem var småkriminelle. Så jeg hadde en følelse av at det var homoene i det ene rommet, og de kriminelle i det andre. Om dette er helt sant, det vet jeg ikke, men noe sant er det i hvert fall. Og det var et sted som vi gikk til ukentlig også. Men på den tida så eksisterte jo selvfølgelig også Venstres hus, som forbundet hadde som sine lokaler på den tida. Så etter hvert så tok vi jo og skulle dra dit også. Men da var det faktisk fortsatt sånn at man måtte ha en anbefaling for å komme inn. Og kjæresten min kjente en gutt som var homse og som var der, og som hun oppga navnet på. Og han måtte komme ned fra danselokalet og ned i garderoben for å liksom nikke anerkjennende til at jo da, de er greie, de kan få slippe inn. Og hva var det sto på? Var det om dere var homofile? Ja, jeg oppfattet det sånn, at vi i hvert fall ikke skulle komme for å lage noe trøbbel da, for de som var der. Men jeg husker da vi begynte å gå på Venstres hus på 70-tallet, tidlig 70-tall, 1970 var det vel, så hadde jeg jo også fortalt moren min at jeg hadde en jentekjæreste. Og hun skulle komme på besøk. Og jeg hadde tenkt at hun kunne bli med på Venstres hus og se, og det ville hun. Og dette hadde jeg antagelig fortalt om på forhånd rundt et bord på Venstres hus. For i hvert fall så var det sånn at den dagen da jeg og kjæresten min og min mor kom, så hadde de forberedt at det kom en mor. Og det var, jeg tror, jeg hadde aldri hørt om noen andre foreldre som hadde vært med. Jeg tror kanskje hun var den første moren som var med. I hvert fall så var det sånn at da hun kom, så fikk hun et glass martini av en av gutta. Og hun ble veldig overrasket og tok imot og takket. Og etter hvert så begynte gutta å engasjere henne til dans i tur og orden. Og det likte hun veldig godt, for det var stor stas altså. Hun syntes det var helt glimrende å være der.